Hei, i dag skal vi ha enda en episode hvor jeg kommenterer en av mine gamle kamper. Kom tilbake. Før å begynne, husk å abonner, legg gjerne en kommentar, lik videoen, del gjerne videre. I dag skal vi se kampene hadde mot Roman i HV 1. februar 2014 i Frederikshavn i Danmark. Og før vi begynner så, jeg har ikke sett kampen på i hvert fall noen år. Så jeg har jo bare sett noen glimt her og der av det. Så det blir på en måte litt nytt for meg, sånn sett. Siden det liksom, det ikke helt, kampen ikke helt frisk i minnet mitt. Så det skal være litt sånn spennende og interessant å se på. Så vi kan jo egentlig bare begynne hver gang. Skal jeg sette den på her, så kan dere se samtidig meg mens jeg kommenterer. Ja, da kommer motstanderen til Alexander Hagen inn her. Så treningsserien min på forhånd hadde foregått i Oslo, i Oslo Bokseklubb. Og jeg var vel en uke i Tyskland og Spara. Svitt å huske med de samme vanlige. Erik Skoglund, Enrico Kölling, Stefan Hertel. Så, veldig kvalifisert sparring. Og det eneste som var annerledes på treningsen var at 6 uker før så hadde jeg ryket den ene scenen i Achillesen. I Achillesen min, og det gjorde at jeg ikke kunne løpe på 6 uker. Så vanligvis, i hvert fall før, så hadde jeg veldig mye løp igjen. Noen ganger løper jeg 5-6 ganger i uka, som jeg vil med. Og det kunne jeg ikke gjøre da, så jeg gjorde alternative ting. Men jeg kjente jo at formen min var veldig bra likevel. Og det her var jo et enda et stevne i Danmark, hvor Brekkhus i kamp, og jeg hadde vel 80-90 stykk som kom både fra Oslo og fra Sørlandet for å se på meg. Så det var veldig kult. Jeg kom inn til Enjoy the Silence of the Pest Mode, som jeg alltid gjorde før i hvert fall. Kanskje ikke så mye i det siste. Judges scoring this fight will be Berit Andreasen, Per K. Hansen and John Christensen. The referee is Freddy Ravn. Introducing two first. The fighter in the red corner, wearing red trunks with white trim and weighing at 78.4. Så hadde tre seire, et tap og en avgjort. I debuten sin så slo han faktisk tyske Vincent Feigenbutz, som gikk VM-kamp mot Caleb Plant, som jeg sparer med i Vegas. Han møtte han tidligere i år. Så det var en slags seier, og det eneste taper hans var han ble stoppet på kutt mot en ganske sterk motstander. Og det var min fjerde kamp, jeg var 3-0 på det punktet. Men jeg hadde fremdeles ikke vunnet kampen min på knockout. 25 år bare. Utrolig kult det var så mye nordmenn der. Det var som Fredrikshavn var en stund som lille Oslo og lille Norge. Så det ble veldig spennende å se hvordan jeg vokser. Jeg har jo endret meg veldig mye. Men husk, i denne kampen så løste jeg veldig mye for meg. Han har en god jab, Hagen. Kommer og begynner med en gang finte litt, to finte ned, skifter litt nivå opp og ned, la vel jabben gå snart. Jeg ser det går mer gang mot venstre, som er liksom det man sier det riktige motsatt på. Han prøver seg med krysset sin, prøver å finne distanse med jabben. Det er ikke alltid slett å slå jab mot
sak på, men det er veldig viktig, for det er jo jabben du bruker for å finne riktig distanse og sette opp boksingen din. Hvis jeg begynner med høyre hver gang, så blir det jo veldig enkelt og forutsigbar. Og det er jo lang vei før den når fram, siden venstre ligger foran. Men ligger og prøver å kontrollere førerarmen hans litt. For vil ikke la han få etablere sin jab på meg. Men ser at han er flink teknisk bokser, han vil ligge bakpå litt og potshotte og kontra litt med kryssen. Så bra er krysset åpen. Ja, han kunne bokse altså. Men så har han stor høydefordel og rekkevidde for det. Det er jo kjempefine venstre der fra Hagen. Men som trener Mankovic også var innom. Det må settes opp med venstre. Men der prøver å la høyre gå. Det blir litt sånn stillingskrig med føttene. Hvem får føttene på utsida? Der fikk han på utsida. Det går liksom frem og tilbake. Men det er ikke like jeg gjorde før da, var på en måte at så jeg slipper ned høyre meg ganske mye når jeg går. Det er litt sånn uvane. Ikke nå altså, men når jeg går frem og tilbake noen gang, så går det litt sånn opp og ned. Sånn som der. Det er litt unødvendig. Da traff han meg med bra venstre. Overivrig og åpen heller. Ja, legger bra press nå. Stuper jeg over vind med litt veivete slag. Der går høyre ned. Det er ikke bra. Det har jeg heldigvis sluttet med nå. Han har fått feste på høyrekryssen sin her i åpningsrunden, Hagen. Ja, vi er ikke mer tent enn det vi har sett tidligere også. Ja, det er sant, jeg er litt mer tent. Og jeg legger ikke alltid hvert slag som jeg vet gjorde inntil et tidspunkt. Oi, der traff jeg hard venstrykk. Så jeg strakk på en måte bare ut høyre for å få rotasjon. Og få sette opp hukken, venstrykken. Og når jeg selger høyre, så har han fokus på henne, ikke på hukken som kom etterpå. Så prøv å sette høyre hele tiden. Ja, kontre bra med. Nesten ut som Javovev knakk litt i knæra. Ja, bra høyre. Fin avslut. Jeg fant boksingen min litt mer. Og det som er litt interessant er at jeg skal møte en fra Latvia. Ja, i Latvia da. Han har akkurat tatt bronse i EM og var ganske bra internasjonalt. Nikolaj Skrisunin, som han heter. Han er proff nå. Han har en ganske bra rekord. Når jeg skal møte han, så sa han gamle landslagstrener vår, Julius Kiba, som var litauisk med landslagstrener for Norge. Han sa alltid etter å støtte høyre, avslutt med venstre hukk. Og han sa det bare rett før jeg gikk inn i ringen, og så i kampen så gjorde jeg det, og slo han ned to ganger da. I kampen, med venstre hukk, det var litt kult. Ja, du må vise litt bedre repriser da. Av og til så lurer jeg på hva de folkene i produksjonen sier med hvilke styrke de har på brillene sine, om det er riktig eller ikke. Men Javov er flink bokser, sier jeg. Så klassisk oppreist saltbordbokser. Kontre med krysset sin og... Men jeg er veldig offensiv da. Jeg har lyst til å komme med jabben hver gang. Jeg er jo, man ser jo, jeg er jo mye større enn han, naturlig sett. Så, selv om han også var en litt tungvekt da, så høyre i magen er greit. Men hele Hagen her oser noe annet enn i forrige kampen, hvor han var... Finte litt hele tiden, oi. I forrige matchen var det danske Weissi. Det var en vinn- eller forsvinnkamp for Hagen. Så han dukket jo nettopp litt rundt under hukken min. Da skulle jeg slått en sovelhuk som viser på den ene instruksjonsvideoen. Ja, han må vinne. Han må vise seg fram. Så var jeg i hvert fall veldig ivrig på å få gjort noe her. Oi, det var hard høyre. Han så ikke. Ja. Nå får vi i gang boksingen med litt. Fint unna der, Javovev. Jeg bokser ikke så mye på innsiden den tiden heller. Men så jeg liker at det er ikke alle slag som på en måte er harde eller er ment for å treffe. Det er flere som ser venstre og bare liksom gi en ulykk. Finner distanse
å sette opp ting. Det er ikke alle slag som liksom har slått med bad intent. Der også! Hører bare helt lett. Og så holder jeg telefonen nå, mens jeg hukker litt. Det er bra. Så bra. Jeg hadde ikke jobbet så mye med venstre hukk i tidligere kamper, så det er liksom kult at jeg jobber mye med den. Bra jabba. Jeg synes kanskje jeg er litt, litt framtung. Det er ikke så mye nå til dags. Det er litt mer 60-40 old school. Havner litt inn. I dag har jeg bare løst av armene og jobbet der inne. Jeg klarte å få ut armene inn da. Men jeg liker ikke å bli satt under press, merker jeg. Han vil liksom ha en sånn fin teknisk boksekamp på distanse og være veldig komfortabel. Oi, der traff venstreken her. Så ta en line-up med venstre, det er ikke alle som slår. Slås, det er bare fin distanse. Prøver å ødelegge blikket hans litt, men setter armen i veien foran øynene hans. Oi, bra jab. Jeg går litt etter. Det er bra i hvert fall, når vi ser med bombe med høyre, så prøver jeg å avslutte med hukken. Ja, det er kult. Ja, det er riktig, han sier venstre er nøkkel, som Max sier. Ser vi Tim Robin varmer opp, går på puter med trener Joey Gamage. Han har jo jobbet spesielt med den jabben sin. Han er jo så dedikert, Tim Robin. Han går alt inn. Her ser vi Hagen på god råd fra Max. Jeg synes de velger ut utrolig dårlige repriser, altså. Jeg ser jo så mange bedre sekvenser. De ser bare at det er bare noen armer som veiver, og da tenker jeg, ah, det var riktig. Det er den beste sekvensen i denne runden. Armer bare gikk, helt vilt. Skal vi se. Finte litt. Bra, jeg klarte å ta et steg tilbake også. Åh, jeg har dobblet opp med høyre, men det var bare sånn pitty-pat punch med høyre, bare touchet litt. Åh, det var snill da. Skolisene. Aha. Jeg vil fremover hele tiden. Ah, der kom sovelhukken. Ah, der ble jeg helt banan, ass. Ville ha ned. Traff veldig bra med sovelhukken på siden av haka. Ja, det var på rett under haka, tror jeg. Nå husker jeg at jeg ble litt vill. Ah, traff meg bra her igjen. Følg opp. Jeg vil i hvert fall, jeg kjenner at jeg hadde lyst til å vinne på knockout. Jeg ville bare få han vekk derfor. Så jeg var veldig, veldig ivrig. Så det ble litt store bevegelser. Så, ja, det var veldig rå, men det er litt sånn dumt å stå der og håpe på å treffe, når du kan bli truffet tilbake, men nå vet du at der kom en overhand. Ja. Jeg synes det var en veldig fin avslutning, da. Det var... Det kom en fin distanse med venstre, kom en overhand som treffet til slutt. Det var skikkelig god stemning i Fredrikshavn, og det er min første knockout-seier. Så det er veldig kul. Han ville noe i kveld, og det så vi fra første stund, at han virkelig var på hugget, og den venstreuken traff han jo tidlig med også, og her får vi se det igjen. Her er siste, ja, høyre over. Han er rett og slett sjanseløs her. Ja. Han kommer litt sånn, ja, litt sånn overhand. Det er vanskelig å komme seg unna sånne slag. Det er som jeg sa på den andre instruksjonen, så vi får sånn mot overhand, så er det nødt til å bare rulle. Og nå kommer høyre ut, og så kommer sovelukken med venstre.
Ja, det er noe, det er veldig vanskelig å rulle under den. Veldig, veldig kort. Begynner liksom albuen tett inn til kroppen og bare løfte opp. Bena forsvinner under Roman Jabove. En herlig kombinasjon. En herlig kamp av Hage. Ja. Også så godt for han. Og endelig fikk vi se hva vi har egentlig ventet på. For jeg husker en del amatørkamper tidligere som jeg har sett av Hagen. Han har den aggressiviteten som skal til. Og den kom fram igjen i dag. Ja, de handskene mine er satt veldig godt på. Og fått forberedt seg godt. Og da løsner det også. Var jo ute lenge med... Jeg tror det var faktisk første kamp hvor jeg bandasjerte mine egne hender. Jeg har hatt så mye trøbbel med å få folk til å bandasjere de i tidligere kamper, så... For, ja, etter min tredje kamp så tenkte jeg, fuck it, nå skal jeg bare lære å bandasjere hendene på egen hånd. Og det var den første kampen jeg gjorde selv, og det har bare blitt bedre og bedre siden den tid. Nå blir det offisielt. Alexander Hagen. Ja, og da, Daniel, har vi fått den perfekte åpningen på kvelden som vi ønsket oss. Ja. Yes, det var den kampen. Det jeg sitter igjen med nå er liksom inntrykk av at jeg vet jo at det var mye mer, på en måte, ivrig før jeg... Jeg la mye mer i slagene mine. Jeg var på en måte... Det var ikke alltid liksom var sånn... Du så spesielt når han rystet. I dag så hadde jeg aldri liksom gått etter han som jeg vil med. For da er det så... Det er der motstanderen er mest farlig. Når han ryster selv. Og da kan du få et hardt slag tilbake. Så i dag liksom har du gjort det stand... Ok, standardprinsipp når man har noe rystet. Eller har slått noe ned. Jeg har sendt det til telling når du kommer opp. Det er sånn... Ok... Gå tilbake til ABC-en. Bruk jabben din. Gå til kroppen. Gjør det helt simpelt. Slapp av, liksom. Nei, der var jeg litt vild. Men det var liksom en viktig punkt i karrieren min. Og, for jeg visste jo at jeg slo mer enn nok, hardt nok til å slå ned folk. Jeg hadde jo slått ned flere folk på trening og sånt, men... Jeg har fremdeles ikke... Og så slått ned flere folk hjemme til kampen min, men jeg hadde fremdeles ikke fått en knockout-seier som proff. Så det var på en måte et sånn skifte for meg, sånn sett. Det var veldig viktig. Og så fikk jeg... Jeg hadde jo alltid hørt at ja, du har en veldig høyre kryss, men her fikk jeg på en måte bekreftet for meg selv og for andre at jeg hadde en bra venstre hykke også. Selv om det var høyre som avsluttet til slutt, så var det jo en venstre hykke, eller en ja, sovelhykke da, som fikk han ned til slutt. Men jeg så i boksen min, så jeg gikk liksom ikke til kroppen som gjør i dag. Å komme inn, så var jeg litt sånn, jeg sto ofte og bare tradet inne, vekster slag, uten så veldig mye tanke bak, det var liksom bare veldig mye skulle skje, men i dag hadde det tatt meg mye mer tid og ro der inne, og brukt øynene mine og sett, og funnet åpninger, skapte åpninger, i stedet for bare la det gå og håpe å bli heldig. Det er litt dårlige betingelser å utsette seg selv for. Så i dag går jo mye mer til kroppen, jeg har mye mer variert boksing, jeg er bedre i å komme meg ut og ikke minst jobbe i klins, jeg er bedre til å plassere hodet mitt, tyngdepunktet mitt er mer bak, ja, generelt så har jo repertoaret blitt veldig mye større, men det var interessant å se det her, kampen gikk jo tross alt for, ja, 6,5 år siden. Så det var artig å se på, og jeg håper at dere synes det var gøy å se på, så det skal komme flere sånne type videoer hvor jeg viser eller ja, kommenterer mine gamle kamper, og kanskje noen kommer ikke til å vise hele, men denne valgte jeg å gjøre det, den var ikke så lang likevel, og noen blir det bare noen høydepunkter liksom, så jeg håper at dere likte å se på. Husk å abonner, legg igjen en kommentar. Kom gjerne med forsom hva dere vil se videre. Lik videoen, del den videre, så ses vi øyeblikk.